Den var litt vanskelig. Det er jo ikke akkurat noen lett måte å forklare offside på. Det er når angrepsspilleren får ballen mens han er bak forsvarsspillerne. Det er når sida er av. Med et eksempel da. Dersom Liverpool og Manchester spiller mot hverandre i Champions League gruppespillet, eller i det videre spillet av åttendelsfinale for eksempel, og Liverpool, jeg begynner på nytt. Kan ta det på ny. Linedommeren står på siden. På siden og vifter med flagg. Linedommeren står altså på alltid dommerens høyre side når han ser mot målene. Du, det var ikke overraskende. Et norsk lag. Var det Brann, eller? Nei, det vil ikke vi snakke om. Don? Hvem er disse to? Tom Nordli. Og han er karen, han er... Det er en søt gutt, da. Tyskeren og Tom Nordli. Det er Tom Nordli og Harald Eia. Det er en grunn til at veldig få ser på kvinnefotball, det er fordi det er mye kjedelig. Kvinnefotball er favoritt, synes jeg, foran TV-en.